Gud og meg, dere er levende. Hva er det for noe? Det er jo da... Jeg har en mistanke om at det kanskje kan være hjertet. Fordi du har sånn blod, eller sånn... Sitter ikke hjertet der allerede? Jo, når du sier det, så har du kanskje et poeng. Dette er et organ som vi har cirka her. Dette er leveren. Den heter nyre. Hvis dere drikker for mye, så kan dere ødelegge leveren. Så her er det og. For det er liksom Ibsen og Hamsun, det er de to. Har du en hustregel på det? De to tinga ville sammen stå og brukte en og... Ja, det ble dumt. På kjøttorsdagen var det Jesus siste måltid. Helten din henger på et kors, og det er skikkelig kjipt, og det gjorde kjempesterkt inntrykk på disiplene og fansa til Jesus. I infinitiv må det være «å», det er sikkert som så. Men når det er to om beinet, da må det være «og». Det er for å gange liksom ett og ett. Nei, tre ganger åtte må jeg gange med, selvfølgelig. To ganger en er tre. Det er to ganger en, tre. Det er tre ganger åtte. Nei, ikke det. Tre ganger åtte må jeg gange med, selvfølgelig. To ganger åtte. Hamsun, han var litt gærnere enn Ibsen. Han var ganske gæren. Han var litt nazi. På hvilken måte? Altså, han var nazi. Hva driver du med? Jeg jobber litt som bilmekaniker. Og så har vi en tennplugg her. Så tenner fyr på bensina. Venstre. Sånn. Hvem er det jeg har glemt nå? Kristelig Folkeparti. Hamsun er altså megakjent, eller kembokjent, som kanskje dere pleier å si. Pleier å si det? Kembokjent. Si aldri kembo. Akkurat hva leveren gjør, vet du hva? Det foreslår jeg at dere går hjem, og så finner dere ut av. Sånn? Det er oppgave til i morgen. 314. 414. Du har vært en skikkelig, skikkelig flink lærer. Tusen hjertelig takk.